og litt uheldig for disposisjonen, som fortsatt har en del punkter, men heldigvis er den satt opp slik at dette statens syn blir mindre og mindre viktig det som kommer utover, så jeg gjør meg ferdig med dette, og så tar jeg litt sånn kort versjon av resten. Og det jeg skulle over til nå var å si noe om den konkrete situasjonen for Jehovas vitner etter at disse tilskuddene, etter at de ikke lenger har rett til disse tilskuddene. Hvis vi ser da på Jehovas vitners årsregnskap for den siste perioden, så hadde hvis vi ser på Jehovas vitners årsregnskap for den siste perioden de hadde tilskudd, og sammenligner med situasjonen etter at tilskuddet har falt bort, så ser vi at nivået på overføringen til ulike aktiviteter ikke har gått ned. Og her tror jeg vi går bare direkte inn i det aktivitetsregnskapet som står på side 2653. Og da dette her er jo da sånn som sendes inn sammen med årsregnskap og så videre til statsforvalteren. Og her ser vi anskaffede midler, offentlige tilskudd. Her står det for disse to periodene som er gjengitt her, så er det ca. 15,5 millioner. Så har vi arv og gaver. Det er fra i perioden 19 til 20 over 70 millioner. Perioden 18 til 19 nesten 97 millioner. Så ser vi forbrukte midler, kostnader til organisasjonens formål. Dette skal jo gå til tros- og livssynsformål, det følger av loven. Forkynnelse og undervisning, litt over 7 millioner. Økonomisk støtte til virksomheten i andre land, 83.868 739, som jo er noen ganger mer enn det tilskuddet er på. Bygging av rikets saler, 7,5 millioner cirka. Oversettelseskontor i Tredmark, nesten 5 millioner. Og så kan vi gå til aktivitetsregnskapet for 2022-2023, som er da en periode uten tilskudd. Da går vi rett til side 3922. Og her ser vi offentlig tilskudd 0, arv og gaver. Da har vi bare den 22-23-perioden. 88.475 410. Og så ser vi forbrukte midler under. Her ser vi forkynnelse og undervisning. 9,5 millioner cirka, altså mer enn i den andre perioden vi så på. Økonomisk støtte til lokale menigheter og kretser, øremerkede midler. Jeg tror ikke var med en gang i den forrige. Nesten 30 millioner. Og så står det også økonomisk støtte til virksomheten i andre land. Nesten 54 millioner. Bygging og vedlikehold av rikets saler og stevnehaller. Nesten 12 millioner. Oversettelseskontor i Trenebakk. Nesten 7,8 millioner. Ikke sant? Her har det ikke vært noen nedgang i aktiviteten. Dette har ikke hindret dem i å drive med de religiøse aktivitetene som trossamfunnet har. Når det gjelder overføring til utlandet, så vi at det er etter statens syn så kan ikke en reduksjon i disse overføringene anses som noe inngrep i Jehovas vitners religionsfrihet i Norge. Og da er statens syn at avslaget på tilskudd, disse vedtakene som går på det, de er ikke noe inngrep i ENK artikkel 9. Og så på registreringsvedtaket, det er punkt 5.3.3, her var jeg gjennom de rettslige utgangspunktene i punkt 5.2. Spørsmålet altså om virkningene av registrering er en slik karakter at det innebærer inngrep i trossamfunnets autonomi eller i aktiviteter som er vernet under ENK artikkel 9. Hva er virkningene? Det er jo da de samme økonomiske virkningene, kan man si, som for tilskuddsvedtaket. Blir du registrert, så får du rett til å stå på denne listen, som gjør at du slipper å sende inn alt det nye, alt det samme igjen hvert år. Men utover det så er det ikke noe annet enn tilskuddsvedtaket, og så er det vigselsrett. Og så kan man også ta med det at uregistrerte trossamfunn da ikke er underlagt disse reglene om taushetsplikt for forstandere. Vedtaket har imidlertid ingen betydning for rettslig anlevende. Det får man i Norge i kraft av annen lovgivning, og det er ikke satt opp noe system for å gi rettslig anlevende som trossamfunn. Det innebærer ikke noen form for godkjenning av trossamfunnet. Registrering, det er først og fremst en forenkling av tilskuddsforvaltningen. Og forenkling av forvaltningen av den offentlige funksjonen det innebærer å vigsle noen. Og så er det også verdt å understreke at vedtakene ikke innebærer noe forbud mot Jehovas vitners praksis. Er her ikke nedlagt noe pålegg om at denne praksisen skal opphøre. Så det var virkningene. Så er det spørsmål da om det som de virkningene som faktisk er der, griper inn i ENK artikkel 9.
Når det gjelder vigselsretten, statens syn som for tilskudd. Dette ikke noe trossamfunnet har krav på etter EMK artikkel 9. Ikke en vernet rett, og da utgjør heller ikke avslag et inngrep. Jeg minner her også om den dommen mot Latvia, der EMD la den samme betraktningen til grunn. Dette må vurderes i så fall etter EMK artikkel 14. Og så skjer det da ingen inngrep i den religiøse delen av seremonien. Jehovas vitner kan fortsatt ha bryllup i rikets sal med akkurat den formen for liturgi som trossamfunnet selv ønsker. Men det enkelte medlem må da også gjennom borgerlig vigsel i regi av kommunen. Kreves altså for den enkelte medlem en tur innom rådhuset. Og så til dette spørsmålet om betydningen innebærer at trossamfunnet da ikke omfattet av straffelovens 211. Og her staten av det syn at hvis staten her har noen positive forpliktelser til å oppstille regler, så det vanskelig å se for seg at det kan være en forpliktelse til å gjøre noe straffbart. Da det i så fall en plikt til å verne om konfidensialiteten, som jo på en måte også en side av dette. Men en slik plikt mener staten at man da har oppfylt gjennom reglene om bevisfritak for blant annet opplysninger gitt under sjelesorg. De reglene viste jeg til i går. De reglene gjør det jo mulig å hensynta en eventuelt rett etter EMK artikkel 9 til ikke å forklare seg. Så den foreløpige konklusjonen er at heller ikke avslag på registrering et inngrep. Spørsmålet da videre om dette et inngrep på grunn av måten de begrunnet. Jehovas vitner anfører da for det første at vedtaket bygger på en tolkning av religiøse tekster. Det staten uenig i. Det skjer ikke her noen tolkning av religiøse tekster på en måte som innebærer at det tas stilling til religiøse spørsmål. Staten har, som jeg sa også i sted, ikke tatt stilling til om eksklusjonsvedtak gyldige, eller om Jehovas vitners lære riktig. Staten har vurdert praksisen opp mot menneskerettighetene. Og i den forbindelse har staten adgang til å se hen til Jehovas vitners egen veiledning. Og her vil staten påpeke at også Jehovas vitner bruker egne tekster for å fortelle om hva egen praksis går ut på. Vi kan slå opp i faktisk utdrag side 2665. Her har Jehovas vitner blitt bedt om å uttale seg etter at statsforvalteren har fått noen henvendelser om praksisen i trossamfunnet. Og så sier da Jehovas vitner her i 4. avsnitt: når det gjelder det spørsmålet dere stilte om vår bibelbaserte praksis med eksklusjon og det å unngå ekskluderte, viser vi til følgende artikler. Prøver Jehovas vitner å unngå dem som ikke tilhører trossamfunnet deres lenger på nettsiden, og hvorfor eksklusjon en kjærlig ordning. Den siste artikkelen forklarer tydelig at de eldste i Jehovas vitners menighet gjør seg store anstrengelser for å hjelpe personer til å kunne bli i menigheten, og så videre. Jehovas vitner sier jo selv disse tekstene uttrykk for praksis. Når de blir bedt om å forklare seg om praksis, svarer de med henvisning til tekstene. Og så nevner jeg også at i den høyesterettsdommen om eksklusjon fra Jehovas vitner fra 2022, så fremgår det også av dommen at Jehovas vitner hadde lagt fram egne tekster for å beskrive eksklusjonspraksisen. Staten ikke enig i at disse vedtakene inneholder noen fiendtlig eller nedsettende omtale. Beskrivelsen av faktum i vedtakene den ligger tett opp til Jehovas vitners beskrivelse av egen praksis. Denne praksisen vurderes opp mot lovens vilkår og går ikke lenger, mener staten, enn det som nødvendig for å konkludere med at vilkårene oppfylt. Hvis det i strid med religionsfriheten til Jehovas vitner, så vil det bli veldig vanskelig å vurdere om et trossamfunn begår menneskerettighetskrenkelser. Etter statens syn så heller ikke omtalen spredd på en måte som gjør det naturlig å sammenligne med den EMD-praksisen jeg viste til i sted. Det en forskjell på vedtak som rettet til parten selv, og kampanjer der det å spre informasjon slik at allmennheten skal kunne forholde seg til det, selve formålet. Og statens prinsipale syn med andre ord at det ikke foreligger noe inngrep. Men så vet vi i Høyesterett at et inngrep i religionsfriheten det jo ikke det samme som en krenkelse. Et inngrep lovlig dersom det oppfyller krav til hjemmel i lov, forfølger et legitimt formål og nødvendig i et demokratisk samfunn. Og her har Jehovas vitner noen anførsler om at lovkravet ikke oppfylt. Og slik staten forstår det, så det særlig dette begrepet negativ sosial kontroll som de stiller spørsmål ved. Så jeg har tatt inn noen henvisninger her. Det går jeg ikke inn i.
Men det også et krav om tilgjengelighet og forutsigbarhet, men ikke absolutt klarhet. Lov refererer til reglene slik den tolket av kompetente domstoler, ikke bare selve lovbestemmelsen. Og så til sist, tvil om yttergrensen til en regel krenker ikke lovkravet så lenge regelen ikke åpner for vilkårlige inngrep. Og der kan vi slå opp i side 50-24 i juridisk utdrag. 5024. Da vi inne i en storkammerdom, og her sies det noe generelt om rekkevidden av lovkravet. General principles, og så snakker det om forutsigbarhet. Og så sies det i avsnitt 94, da blar vi over til neste side, så leser jeg etter parentesen på linje 3. A law which confers a discretion is thus not in itself inconsistent with the requirement of foreseeability, provided that the scope of the discretion and the manner of its exercise are indicated with sufficient clarity, having regard to the legitimate aim of the measure in question, to give the individual adequate protection against arbitrary interference. Og så tar jeg med et par formuleringer fra avsnitt 97. Moreover, a margin of doubt in relation to borderline facts does not by itself make a legal provision unforeseeable in its application. Nor does the mere fact that a provision is capable of more than one construction mean that it fails to meet the requirement of foreseeability for the purpose of the convention. The role of adjudication vested in the courts is precisely to dissipate such interpretational doubts as remains, taking into account the changes in everyday practice. Og så observerer også MD, at the same time, the court is aware that there must come a day when a given legal norm is applied for the first time. Det jo situasjonen i vår sak, men det gjør ikke reglene i seg selv uforutsigbar. Det et tilstrekkelig klare rettslige grunnlag i saken, mener staten. Og så forfølger vedtakene et legitimt formål. Her det andres rettigheter og friheter som det aktuelle. Og disse vedtakene også nødvendige i et demokratisk samfunn. Og her har jeg igjen vist den Fernandez Martinez-saken mot Spania, som var denne læreren som ikke fikk jobbe videre. Og så vi det avsnittet der at MD sier at når det to rettigheter som equally protected by the convention, så må de avveies, og da har staten i utgangspunktet en vid skjønnsmargin. Og nå går jeg litt sånn raskt gjennom her, og så vet jo Høyesterett da at denne skjønnsmarginen den ikke overførbar til norske domstolers prøving av EMK. Det følger av 2 avgjørelser fra 2022. Men i den siste av de 2 dommene så uttales det likevel at Høyesterett normalt vil være varsom med overprøving av avveininger av legitime hensyn som foretatt av politiske myndigheter i prøvingen av forholdet til EMK. Og slike avveininger jo gjort i forarbeidene. Der har man sagt noe om hva man mener barn skal være vernet mot, opp mot religionsfriheten. Og så sier Jehovas vitner noe om manglende egnethet. Her sier Jehovas vitner at ettersom vedtakene ikke gjør at praksisen opphører, så ikke vedtakene egnet. Da kan man jo først si at det varierer jo litt om det egentlig går inn i noen sånn streng egnethetsvurdering. Og jeg har egentlig ikke lyktes å finne så veldig mye rettspraksis der hvor det kommer helt på spissen hva EMD mener med det. Så her vil jeg bare slå opp i en uttalelse som Kjølbro har. Da kan vi gå til juridisk tilleggsutdrag på side 240. Og her står det på side 240, da vi inne i Kjølbros generelle kapittel om disse inngrepshjemlene under EMK-artikkel 9-12, det vel? Og i annet avsnitt på side 240 så står det ved vurderingen av om krav om proporsjonalitet oppfylt, så det av betydning om de anvendte foranstaltninger rimelige og egnede til å oppnå det legitime formål. Hvis staten har holdt seg innenfor disse grensene, det ikke i seg selv avgjørende om det kan påvise alternative og mindre inngripende foranstaltninger, i det domstolen ikke anser det for sin oppgave å avgjøre om den valgte foranstaltningen et uttrykk for at den beste løsningen ved behandlingen av det pågjeldende problem, eller om staten burde ha utøvet sitt skjønn på en annen måte. Som utgangspunkt må det imidlertid være et krav at det ikke finnes andre og mindre inngripende foranstaltninger som egnet til å oppfylle det legitime formål. Her snakker jo Kjølbro på en måte litt fra motsatt utgangspunkt. Han snakker om det finnes mindre inngripende tiltak. I vår sak så vi jo på et veldig lite inngripende tiltak allerede. Så høres det nesten ut som at Jehovas vitner mener at det skulle vært enda mer inngripende tiltak hvis det skulle være egnet.
Staten jo enig I at denne muligheten for å nekte tilskudd og registrering etter trossamfunnsloven, den jo ikke alene tilstrekkelig for å sikre denne retten til fri utmelding og barns rettigheter. Men tilskuddsforvaltningen, det et av de virkemidlene staten har til rådighet. Og staten mener det må være mulig å innrette en tilskuddsordning så den konsistent med statens generelle plikt til å sikre menneskerettighetene. I denne saken så har staten også etablert en tilskuddsordning som man ikke har plikt til å etablere under EMK artikkel 9, og staten har rammet den inn med vilkår som har som formål å sikre rettighetene I EMK. Her statens syn at man står nok så fritt I valget av virkemidler. Det ikke slik at virkemidlene ikke kan anses egnet, fordi det ikke stopper den praksisen som Jehovas vitner har, så lenge det på en måte trekker I samme retning som andre virkemidler staten har til rådighet for å oppnå de samme formålene. De konkrete avveiningene I saken. Her vi I hovedsak over I momenter som allerede har vært gjennomgått, så jeg kommer først og fremst til å peke på de hensynene som skal inngå I vurderingen. Hvis vi da forutsetter at vedtakene innebærer et inngrep, så staten for det første av det syn at vi I det nedre skiktet av hva som kan anses som et inngrep. Og det vil jo åpenbart ha betydning inn I denne forholdsmessighetsvurderingen. Dette har ikke betydning for rettslig handlevende. Det ikke et forbud mot eller inngrep I aktiviteter som vernet etter EMK artikkel 9. Det ikke en godkjenningsordning eller en ordning for statlig anerkjennelse. Jehovas vitner et trossamfunn uansett hva som skjer. Og så så vil sikkert Jehovas vitner komme tilbake I sitt innlegg til å si at her har vedtakene medført en økt stigmatisering av trossamfunnet, og det har hatt negative virkninger. Og staten betviler selvfølgelig ikke at medlemmer av Jehovas vitner noen ganger utsettes for trakassering, dårlig behandling, men det ikke sannsynliggjort at omtalen I vedtakene I saken har medført økt stigmatisering. Dette kommer jeg videre inn på eventuelt I replikken hvis dette et sentralt poeng for Jehovas vitner. Og så det ikke sannsynliggjort at de økonomiske virkninger har hatt noen betydning for Jehovas vitners virksomhet I Norge. Når det gjelder da tap av vigselsrett, så innebærer det tap av muligheten til å ivareta en offentligrettslig funksjon. Og så gjennomføre bryllup på rikets sal I tråd med sivilrettslige virkninger. Men det dreier seg ikke om tap av muligheten til å gjennomføre bryllup I tråd med trossamfunnets egen liturgi, eller med det innholdet trossamfunnet selv ønsker å gi til denne seremonien. Det kan de fortsatt gjøre. Så det var hensynene på den ene siden til trossamfunnets autonomi og religionsutøvelse, og så har vi da avveiningen mot rettighetene som staten forsøker å ivareta. Her har jeg vært igjen da, gjennom det meste, så dette blir litt lite sveip gjennom, men for det første så mener jo staten at dersom retten mener at det et inngrep til at man har vurdert en praksis opp mot menneskerettighetene, det gir ikke helt mening for staten, men da mener staten uansett at dette må jo uansett staten ha muligheten til. Det jo viktig å kunne underlegge også trossamfunn en vurdering av om de har praksiser som krenker menneskerettighetene. Og så de konkrete rettighetene som det gjelder her, retten til å forlate trossamfunn, det må veie tungt. Og her, kjernen I statens argumentasjon, trossamfunnene kan bestemme egen lære, oppstille regler for medlemmene, og det aksepterer man som utgangspunkt til medlemskap, men forutsetningen da at det enkelte medlemmet skal kunne forlate trossamfunnet uten hindringer, og dette hensynet jo særlig sterkt gjeldende for trossamfunn som legger store begrensninger på den enkeltes frihet. Utmeldingsretten da en garanti for at du kan, reaktivere det rettighetsvern du ellers har, som begrenset på innsiden av trossamfunnet. Og for Jehovas vitners del så har åpenbart muligheten for å kunne forlate trossamfunnet, det har stor velferdsmessig betydning for den enkelte. Det altså nære relasjoner som brukes som pressmiddel her. Det et sterkt virkemiddel. Mange melder seg inn I ung alder, tilser også at utmeldingen særlig viktig. Og så et siste poeng her da, som jeg ikke har vært innom før, men som etter statens syn også et nok så tungt argument for at et eventuelt inngrep ikke uforholdsmessig, særlig dersom det utmeldingsretten som kommer inn I vurderingen. Tilskudd per medlem, det bygger jo på en forutsetning om frivillig medlemskap. Så hvis retten kommer til at Jehovas vitners praksis hindrer retten til fri utmelding, følger det jo av det at det til enhver tid vil være en risiko for at det finnes medlem som egentlig ikke ønsker å være medlem av Jehovas vitner, eller kanskje til og med ønsker å være medlem av et annet trossamfunn, og som Jehovas vitner likevel mottar tilskudd for. Slik ikke denne tilskuddsordningen ment å fungere.
Barns rettigheter har krav på vern mot psykisk vold og mot psykiske og fysiske integritetskrenkelser. Og her viser jeg egentlig bare til det jeg sa i punkt 4.4.2 og 4.3.4. Jeg tror jeg gjorde det tilstrekkelig klart der hva staten tenker om betydningen av de rettighetene. Så konklusjonen tilskuddsvedtakene ikke i strid med EMK artikkel 9. Vedtak om avslaget på registrering heller ikke i strid med EMK artikkel 9. Til foreningsfriheten, dette gjør jeg veldig, veldig kort. Jeg har tidligere i saken nevnt at trossamfunnets rett til autonomi hviler på en tolkning av EMK artikkel 9 i lys av EMK artikkel 11. Og det veksler litt hvordan EMD nærmer seg dette. Noen ganger tolker de artikkel 9 i lys av 11, når de sier noe om på en måte de organisasjonsmessige forholdene. Andre ganger så det 11 i lys av artikkel 9. Poeng fra statens side, her oppstår det ikke flere spørsmål. Dette helt likt som det vi allerede har vurdert, så da går jeg videre derfra. Og så det til Grunnlovens paragraf 16. Dette også et punkt jeg har tenkt å behandle ganske raskt. Spørsmålet jo da om krav om tros- og livssynssamfunn skal understøttes på lik linje. Grunnlovens paragraf 16, siste punktum, står i veien for å nekte Jehovas vitner tilskudd. Og her statens hovedsyn. Nei, det det ikke. Staten har forstått Jehovas vitner slik at det litt uklart hva som ligger i dette, men som at på lik linje innebærer på den ene siden at alle trossamfunn har et ubetinget krav på tilskudd. På den andre siden, som at når andre trossamfunn får dette tilskuddet, så må også Jehovas vitner få det. Sånn det ikke grunnlag for å tolke Grunnlovens paragraf 16. Vi kan først se på ordlyden. Da går vi til juridisk utdrag, side 15. Og her ser vi paragraf 16. Der slås religionsfriheten fast i første setning. Siste setning, der står det alle tros- og livssynssamfunn skal understøttes på lik linje. Og denne ordlyden må etter statens syn forstås som at trossamfunn har krav på å bli vurdert etter de samme vilkårene. Kan ikke forstås som en ubetinget forpliktelse til å gi alle tros- og livssynssamfunn støtte. Og her tar vi med oss omtalen i stortingsmelding nummer 17. Det den stat og kirke stortingsmeldingen. Og da går vi til side 543. Ja, på side 5.4.2, der begynner vurderingen, eller merknadene til Grunnlovens paragraf 16. Altså siden før, og vi leser aller siste avsnitt på siden i høyre kolonne. Der står det, den nye paragraf 16 skal inneholde en bestemmelse om at alle tros- og livssynssamfunn skal understøttes på lik linje med den norske kirke. Dette vil tydeliggjøre statens ansvar for å føre en aktivt støttende tros- og livssynspolitikk. En slik bestemmelse skal hverken innebære nye plikter for staten eller nye rettigheter for tros- og livssynssamfunnene eller individene. Det å forstå som en referanse til de gjeldende finansieringsordningene, men kan ikke rimeligvis forstås slik at meningen å etablere noe grunnlovsbeskyttet rettskrav på at disse ordningene i fremtiden skal være som i dag. På det sistnevnte punkt må grunnlovsbestemmelsen suppleres med den politiske avtalen av 10. april 2008, som i punkt 4 sier at dagens finansieringsordninger for den norske kirke og andre tros- og livssynssamfunn videreføres. Først til det siste, hva det man viderefører da? Det så vi jo på i punkt 2 i innlegget mitt. Her viderefører man en ordning der det var allerede oppstilt grunnlag for å nekte tilskuddregistrering. Det gjaldt et krav om at virksomheten ikke stred mot rett og moral eller rett og sømd. Det har altså aldri eksistert en helt ubetinget rett til tilskudd, og det var heller ikke tanken med denne grunnlovsbestemmelsen å innføre det. Så sies det også, meningen ikke å etablere et grunnlovsbeskyttet rettskrav på at finansieringsordningen forblir det samme. Med andre ord, det gjelder ikke noe vern mot endringer i finansieringsordningene. Så disse endringene som ble gjort i trossamfunnsloven, at man introduserte nye grunnlag for å kunne nekte tilskudd, det ligger innenfor det grunnlovsbestemmelsen åpner for. Vi skal fortsatt ha finansieringsordning, sier grunnlovsbestemmelsen. Den skal gjelde for alle tros- og livssynssamfunn. Det ikke adgang til å avgrense ordningen slik at for eksempel katolske trossamfunn faller utenfor. Det vil være i strid med regelen, men det ikke i strid med denne regelen å endre vilkårene for støtte, så lenge vilkårene gjelder likt for alle. Sånn sett så innholdet i Grunnlovens paragraf 16 også likt som innholdet i EMK artikkel 14. Det på lik linje innebærer altså et krav om at alle trossamfunn
og livssynssamfunn skal vurderes etter like kriterier, det sa jeg, og det er ikke i strid med Grunnlovens paragraf 16 å anvende disse vilkårene for Jehovas vitner. Da var jeg kommet til punkt 8, om diskrimineringsforbudet. Og det er jo et litt mer omfangsrikt punkt, egentlig, men jeg tror jeg skal prøve å gjøre det også ganske kort. For det er jo da anført forskjellsbehandling i relasjon til de øvrige rettighetskrenkelsene som da er påberopt etter EMK artikkel 9, 11, så forstår jeg også at dette knytter seg til PN1, som jeg da ikke dekker. Akkurat hvilke grunnlag det knytter seg til er for så vidt ikke så farlig. Vi kan lese ordlyden i EMK artikkel 14, da går vi til juridisk utdrag side 164. Og her står det i artikkel 14, forbud mot diskriminering. Utøvelsen av de rettigheter og friheter som er fastlagt i denne konvensjonen, skal bli sikret uten diskriminering på noe grunnlag, slik som kjønn, rase, farge, språk, religion, politisk eller annen oppfatning, og så videre. Så ser vi da av ordlyden at dette knytter seg til rettigheter og friheter som er fastlagt i konvensjonen. Dette er altså det vi kaller for et aksessorisk diskrimineringsvern. Og jeg tar ikke noe oppslag på utgangspunktene, men jeg har tatt med disposisjonen, og jeg bare drar kort gjennom det. Det gjelder altså ikke noe krav om at en annen rettighet er krenket for at EMK artikkel 14 skal kunne komme til anvendelse. Så det vil si at selv om retten kommer til at det ikke har skjedd noen krenkelse av EMK artikkel 9, så er det fortsatt relevant å vurdere om EMK artikkel 14 er krenket. Og så kreves det da forskjellsbehandling som kan omfatte ulik behandling i like situasjoner eller lik behandling i ulike situasjoner. Og så vi av ordlyden også at forskjellsbehandlingen må være knyttet til en bestemt karakteristikk eller status. Hvis forskjellsbehandlingen mangler et legitimt formål og er uforholdsmessig, så er den i strid med EMK artikkel 14. Så jeg har bare tatt inn også en henvisning til en høyesterettsdom fra 2022, hvor også disse utgangspunktene formuleres. Så det er på en måte de alminnelige utgangspunktene. I forbindelse med statlige ordninger for privilegier, tilskudd til registrering av trossamfunn, så tar da EMD noen særskilte utgangspunkter. Og da, ikke sant, minner jeg bare først om situasjonen igjen, som man er i da, når vern etter EMK artikkel 14 er aktuelt. Da er man altså der at det gode trossamfunnet mener de har krav på, det er noe EMD sier, at de ikke har en vernet rett til etter EMK artikkel 9. Og så har det heller ikke skjedd da noe som utfordrer trossamfunnets autonomi, og i så fall så blir EMK artikkel 14 aktuelt. Og da sier EMD at det gjelder et krav om at alle trossamfunn må ha en rimelig mulighet til å søke, og at kriteriene må være anvendt på en ikke-diskriminerende måte. Og det leste jeg opp allerede i forbindelse med den Alevitten-dommen. Og så brukte jeg også litt tid på å vise til den dommen som jeg har vist til i disposisjonen her, som er den Religionsgemeinschaft der Zeugen Jehovas, hvor vi er inne på dette med religious societies, religious communities og så videre. Og uttalelsen som jeg skal lese opp fra nå, da, hvor dette fremgår, det jeg allerede har påpekt, den er inntatt i artikkel 14-vurderingen i den dommen. 3.4.3.4 kan vi gå til da. Og her begynner uttalelsen nederst på side 3.4.3.4 i avsnitt 92, og her omtaler MD da dette systemet som jeg har prøvd å beskrive, det litt kompliserte systemet. Og så sier de at, ikke sant? Religious societies, det var da det som ble vurdert opp mot EMK artikkel 14. Det var ikke noe inngrep, men så sier MD at likevel, og da er jeg over på neste side, 3.4.3.5. Leser øverst på siden. In view of these substantive privileges accorded to religious societies, the obligation under Article 9 of the Convention incumbent on the state's authorities to remain neutral in the exercise of their powers in this domain requires, therefore, that if a state set up a framework for conferring legal personality on religious groups to which a specific status is linked, all religious groups which so wish must have a fair opportunity to apply for this status, and the criteria established must be applied in a non-discriminatory manner. Og her er det jo litt uklart hvorfor de også snakker om legal personality her igjen, fordi de har akkurat sagt at denne statusen som det er snakk om ikke innebar det.
Men dette for disse kriteriene som har blitt gjentatt i alle de andre dommene som jeg har vist til her, som gjelder EMK artikkel 14. Og jeg tror at jeg må gjøre dette ganske kort. Med utgangspunkt i disse uttalelsene så har EMD ved flere anledninger funnet at det har skjedd en krenkelse. Men det har først og fremst vært at trossamfunnet har fått avslag etter en statlig ordning, enten uten begrunnelse, eller med en veldig uklar en, eller med en ganske klart diskriminerende begrunnelse. Og her tror jeg må hoppe over den praksisen jeg har vist til, for det jeg aller mest opptatt av, å få vist til Høyesterett at det ikke har skjedd noen slik usaklig forskjellsbehandling i vår sak, og da er jeg nødt til å gjøre et oppslag i faktisk utdrag. Og her det altså liksom, at utgangspunktet vårt jo spørsmålet om det noen form for vilkårlighet her i behandlingen av Jehovas vitner. Fremstår dette ubegrunnet, eller fremstår det ubegrunnet at man behandler andre trossamfunn annerledes? Aller først så mener staten da at Jehovas vitner gitt en rimelig mulighet til å søke om tilskudd og registrering etter ny lov. Det altså mulig for alle trossamfunn å søke på denne ordningen. Jeg nevnte i forbindelse med Grunnlovens paragraf 16 at det vil være grunnlovsstridig å utelukke bestemte trossamfunn eller trosretninger. En slik avgrensning ville jo også lett vært i konflikt med EMK artikkel 14. Når det gjelder vilkårene som Jehovas vitner vurdert etter, det skriftlige kriterier som utdypet gjennom forarbeidene. De åpent tilgjengelige for Jehovas vitner. Selve søknadsprosessen har vært helt i tråd med alminnelig forvaltningsbehandling. Jehovas vitner har gitt muligheten til selv å opplyse saken gjennom kontradiksjon. Denne muligheten har de også benyttet. Det har vært møter med Jehovas vitner. Jehovas vitner har kommet med flere brev med opplysninger. Og så har det vært anledning til å klage på vedtakene. Den muligheten kun benyttet for det første tilskuddsvedtaket. Og det jo derfor at det statsforvalterens vedtak som utgjør tvistgjenstand for en del av disse vedtakene i saken. Registreringsvedtaket det stoppet hos statsforvalteren. Så staten mener for det første at Jehovas vitner har gitt en rimelig mulighet til å søke. Og kriteriene også anvendt på en ikke-diskriminerende måte. Og her vet jeg at Jehovas vitner opptatt av at de det første trossamfunnet som har fått et sånt vedtak imot seg. Og det stemmer. Men loven ny. Man må legge til grunn at her vil praksis bli mer etablert etter hvert. Andre trossamfunn som krenker retten til fri utmelding eller barns rettigheter vil bli vurdert på tilsvarende vis. Og det samme gjelder selvfølgelig dersom det andre forhold ved trossamfunnets praksis som kan være nødvendig å vurdere opp mot vilkårene i trossamfunnslovens paragraf 6. Så det et annet trossamfunn som har fått behandlet en sak om tilskudd, og som det kan være relevant å se hen til. Og det dreier seg om saken til menigheten Samfunnet. Her sa først statsforvalteren i Agder vedtak om å nekte tilskudd, blant annet da på grunn av at statsforvalteren i Agder mente at trossamfunnets praksis krenket utmeldingsretten og krenket dette vernet for barn mot negativ sosial kontroll. Så ble vedtaket omgjort av BFD 8. oktober 2024. Her kan vi først bare slå opp på det vedtaket, 5340. I faktiske utdrag. 5340. Her ser vi bare først starten på vedtaket. Vi kan gå ned til side 5356. 5356. Og her ser vi departementets vurderinger. Og hensikten min nå da, med å vise til dette vedtaket jo bare vise at de vurderes for det første etter de samme kriteriene. Men grunnen til at dette ble omgjort rett og slett fordi at BFD sier at her det mye vanskeligere å fastslå hva som egentlig skjer. Og det det jeg skal vise nå gjennom det jeg leser opp. Punkt 2.2, retten til fri utmelding. Da ser vi under rettslige utgangspunkter, så leser jeg opp 3. avsnitt. Her sier departementet. Når tros- eller livssynssamfunn instruerer, lærer opp eller oppfordrer medlemmer til å bryte eller sterkt begrense kontakt med personer som melder seg ut, legges til praksis store hindringer for den enkeltes mulighet til å forlate trossamfunnet.
Departementet mener dette etter omstendighetene kan innebære et utilbørlig press som innebærer en krenkelse av medlemmenes rett til fri utmelding etter EMK artikkel 9 og trossamfunnslovens paragraf 2. Altså akkurat de samme kriteriene som jeg har stått og redegjort for her i saken. Utilbørlig press. Og så går vi videre til den konkrete vurderingen på side 5360 i faktisk utdrag. Her gjør først departementet en gjennomgang av en del av tekstene, sånn som de har gjort også for Jehovas vitner. Og så leser jeg den siste avsnittet i vurderingen som kommer over overskriften negativ sosial kontroll av barn. Og her står det: Sett i sammenheng med sitatene fra MS tekster og publikasjoner gir overnevnte enkeltberetninger, for da har man sett hen til noen enkeltpersoners opplysninger. Det gir grunn til bekymring for at det er medlemmer i MS, Menighetens Samfunnet, som opplever at de mangler frihet til å forlate trossamfunnet. Etter vår vurdering kan det likevel ikke sies å foreligge en entydig og uttrykkelig nok regel, instruks eller oppfordring fra Menighetens Samfunnets side om å bryte eller sterkt begrense kontakt med både egne familiemedlemmer og andre personer som melder seg ut av trossamfunnet, til at det kan konstateres at trossamfunnet krenker retten til fri utmelding. Dette er vanskelige vurderinger, ikke sant? Men det de legger vekt på her er at det er ikke like klart. Det er ikke like klart å si at her er det snakk om et utilbørlig press. Og så til side 5363 til slutt. Da har vi i vurderingen av negativ sosial kontroll av barn. Og her er det først blitt stilt spørsmål ved om det at man har egne skoler er et problem. Og at barna da ender opp med å være veldig mye sammen med de som er på innsiden. Og da sier man at det i seg selv er jo ikke et problem. Man står fritt her til å velge venner. Og så sier de tre siste avsnittene her: på bakgrunn av det ovennevnte er det grunn til bekymring for så vidt for at et barn som vokser opp innenfor Menighetens Samfunnet kan bli utsatt for en utstrakt kontroll, med risiko for at deres rettighet blir krenket. Departementet har imidlertid etter en samlet konkret vurdering og under tvil kommet til at det ikke er tilstrekkelig sannsynliggjort at Menighetens Samfunnet har en praksis som utgjør negativ sosial kontroll av barn. Advarslene mot vanlig sosial kontakt med utenforstående synes ikke å være ledsaget av for eksempel sanksjoner ved normbrudd eller andre håndhevingsmekanismer som tilsier at Menighetens Samfunnet kan sies å utsette barna for en slik grad av oppsyn, press, trusler og tvang at det kan omfatte av begrepet negativ sosial kontroll slik dette er definert i forarbeidene til trossamfunnsloven. Jeg stopper der. Dette er vanskelige vurderinger, og det er det dette bygger på. Det er derfor dette ble annerledes. Her fant ikke departementet grunn til å opprettholde vedtaket. Men dette her er jo da et ulikt utfall på grunn av ulike situasjoner. Dette er ikke noen usaklig forskjellsbehandling. Så etter statens syn så er vedtakene ikke i strid med EMK artikkel 14, jf. artikkel 9 eller 11. Et spørsmål knyttet til diskrimineringsforbudet. Tenker staten at det har noen betydning, for eksempel sammenlignet med EMDs praksis i forhold til artikkel 14, at den norske tilskuddsordningen delvis i hvert fall har sin bakgrunn i at den i Norge har hatt en statskirke? Nei, det tenker jeg egentlig ikke. Kan du utdype litt mer hva du tenker med det? Ja. Er tanken at siden man på en måte har hatt et formål at man aktivt skal understøtte tros- og livssynssamfunn, at det også tilsier at det skal veldig mye til for å nekte? For eksempel? Ja. Det tenker jeg kanskje egentlig er mest relevant i tilknytning til anvendelsen av trossamfunnslovens paragraf 6. Man har jo allerede sagt at terskelen skal ligge ganske høyt. Der hvor det er menneskerettighetskrenkelser, så mener jo staten at da avgrenses tilskuddsordningen på den måten. Så akkurat i forhold til EMK artikkel 14-vurderingen, så må vurderingen bygge på er alle gitt en rimelig mulighet til å søke, og er det noe i anvendelsen av disse kriteriene som viser noen form for vilkårlighet. Så jeg tenker at det retten er inne på her med det spørsmålet er jo at man har en historisk begrunnelse for hvorfor man har etablert ordningen. Men jeg kan ikke se at den på en måte følger videre inn i EMK artikkel 14-vurderingen. Det er nok mitt svar på det. Takk. Ok, aller siste punkt. Nå kan jeg ta 2 minutter om det, selv om jeg er over i pausen. Takk.
Og det denne anførselen som jeg vet at Jehovas vitner kommer til å bruke ganske mye tid på, om at vedtaket ikke utredet godt nok. Til dels at vedtaket, eller at faktum i vedtaket feil. Jeg behandler det samlet, og hovedbudskapet fra statens side at eventuelle feil ved faktum i vedtaket eller saksbehandling ikke har selvstendig betydning for gyldigheten. Det jo fordi at retten her står overfor noen vilkår som underlagt full domstolsprøving. Det full prøving av vilkårene for å nekte tilskudd. Det innebærer kan prøve både den generelle rettsanvendelsen og den konkrete rettsanvendelsen, og kan-skjønnet ikke angrepet i saken. Og da det jo slik at i saker med slik full prøvingskompetanse så eventuelle feil ved saksbehandlingen uten selvstendig betydning for gyldigheten av vedtaket. Fordi dersom retten etter en egen vurdering av hjemmelen og av faktum kommer til at vilkårene oppfylt, så har ikke eventuelle saksbehandlingsfeil hatt innvirkning på vedtaket. Tatt inn noen henvisninger som jeg ikke slår opp på. Og når det gjelder dette med feil ved faktum i vedtaket, her betraktningen litt sånn tilsvarende. Det heller ikke selvstendig betydning for gyldigheten. Retten tar selv stilling til faktum, og kommer retten til at faktum slik at vilkårene for å nekte tilskudd og registrering ikke oppfylt, så vil jo vedtaket bli ugyldig allerede av den grunn. Jeg sier ikke mer om de utgangspunktene, men jeg bare sier vedtakene jo heller da etter statens syn ikke mangelfullt utredet. Dersom retten skulle komme dit, at det aktuelt å vurdere. Utredningsplikten, den legger jeg til grunn at Høyesterett kjent med. Men jeg bare viser til da, til slutt, hva dette bygget på. Ja, det bygget på Jehovas vitners omtale av praksisen sin, Jehovas vitners egne publikasjoner. Det gjorde det. Det hadde jo ikke vært nok. Jehovas vitner bekreftet jo selv at dette faktisk også det de gjør. Her slo jeg opp i et brev nå for litt siden, hvor de sier vi gjør dette, og så viser de til da beskrivelse av praksis liggende i tekster av samme typen som det jeg har lest opp fra. I den grad staten hadde basert seg på en uriktig lesning av disse tekstene, så jo det noe som lett kunne bli rettet opp i dialogen man hadde. Og jeg vet at Jehovas vitner har visse innvendinger, men de har ikke hatt innvendinger til det som kjernen i det staten har bygd på, som at det gjelder en eksklusjonspraksis, som går ut på at man også unngår utmeldte, og også at den gjelder overfor barn. Og at de unntakene som gjelder fra den, i utgangspunktet ganske snevre. Og så det også, så Jehovas vitner også opptatt av at her vi antar at Jehovas vitners prosessfullmektig kommer til å påpeke at alt dette bygger på noen opplysninger gitt av en håndfull enkeltpersoner. Det ikke tilfellet. Vedtakene bygger på praksis slik den beskrevet i tekstene og opplysninger gitt av Jehovas vitner selv. Og så har man sett hen til opplysninger fra enkeltpersoner som bekrefter det bildet man har fått gjennom de øvrige bevisene man har hatt. Slike opplysninger ville ikke i seg selv. Det i hvert fall veldig tvilsomt at de vil gitt et tilstrekkelig grunnlag til å treffe disse vedtakene. Og det kom jo da ikke frem forhold under saksbehandlingen som tilsa at forvaltningen hadde bygd på feil faktum. Hadde det kommet frem slike holdepunkter, så ville jo utredningsplikten betydd at man hadde måttet undersøke hva som lå i det, for eventuelt se om man likevel hadde bygd på feil faktum, men det kom ikke frem noe slikt. Så statens syn at disse vedtakene ikke mangelfullt utredet. Og da leser jeg fra påstandsskrivet. Det kommet til punkt 10. Staten ved Barne- og familiedepartementet legger ned slik påstand. 1. Staten ved Barne- og familiedepartementet frifinnes. Og 2. Staten ved Barne- og familiedepartementet tilkjennes sakskostnader for alle instanser. Takk. Takk. Da tar vi 10 minutters pause, så får advokat Ryssdal holde på 5 minutter ekstra inn i lunsjen.